Omvendt statistikk. Kapittel 5. Kontinuerlige stokastiske variabler. Vi skal her se på gammafordelingen. Og gammafordelingen, den er en ganske generell fordeling, og et spesialtilfelle av gammafordelingen er eksponensialfordelingen, og et annet spesialtilfelle av gammafordelingen er kvadratfordelingen. Så denne er ganske generell. Denne er spesialtilfelle 1. Spesial 1, og denne er da spesial 2. Så vi skal se hvordan den generelle her nå reduserer seg til eksponensial og kvadratfordeling respektivt i denne videoen her. Kommentar. Gammafordelingen er en fleksibel fordeling som kun har positiv sannsynlighetstetthet for positive tall. Det er en viktig observasjon. To viktige spesialtilfeller av gammafordelingen er, som sagt, eksponensialfordelingen og kvadratfordelingen, sånn som visualisert helt i starten av denne videoen her. La oss nå starte med å definere gammafordeling. En stokastisk variabel x er gammafordelt med parameteren alfa som er positiv og beta som også er positiv, dersom sannsynlighetstettheten x er gitt ved. Så dette her er et veldig komplisert uttrykk for sannsynlighetstettheten for en gammafordeling, og vi skal ikke la oss vippe av pinnen av at det er litt kompliserte matematiske uttrykket, for vi kommer ikke til å eksplisitt utføre integraler der nå, for det tilhører matematikken. Men som sagt, hvis vi da skal regne ut for eksempel da forventningsverdien til en sånn tetthetsfordeling, så setter vi det inn i definisjonen her av forventning i det kontinuerlige tilfellet, og så regner vi ut det her nå, og da får vi et svar. Så det betyr at det vi da setter inn, det er det uttrykket her, det setter inn her nå, og regner ut. Så alle disse fordelingene som vi har snakket om, det er da bare et spørsmål, hvilken fordeling er det vi setter inn her, i uttrykk som forventning og tilsvarende for varians. Så den her da er det vi kaller gammafunksjon, og det er også tilhøres matematikken, så det har jeg ikke tenkt å gjøre et stort nummer ut av, hverken i kurset her eller i videoen. Så la oss ta det utgangspunktet i det sannsynlighetstettheten her for gammafordelingen. Og vi spesifiserer en stokastisk variabel er gammafordelt med parameteren alfa og beta, og da skriver vi x er da ga alfa beta, sånn som dette her nå. Ga for gamma, og alfa og beta er parametrene. La oss prøve å visualisere hvordan de ser ut her, og da er det den faktiske sannsynlighetsfordelingen i tillegg til den kumulative fordelingen. Og da ser vi, når vi har alfa lik 1 og beta lik 2, da ser den sånn som dette her ut, og den går da mot 0 ganske fort. Og vi ser også at den kumulative fordelingen må summeres opp til 1 for når x blir stor, det er også sånn som forventet for en kumulativ fordeling. Så ser vi at hvis vi har alfa lik 7,5 og beta lik 1, så ser du at du får helt andre egenskaper her nå. Det er sånn at du får da en topp her, og så dør det eksponensielt raskt ut mot 0 her nå. Når vi øker alfaen ytterligere, og betaen lik 0,5, så ser vi at da blir det mer pika, sånn som dette her, og vi ser også at det går mot 0 ganske raskt, og du ser at det ligner mer på en sånn pik, og det ligner mer på en normalfordeling enn for spesielle verdier for parametrene. Så la oss da se på en setning her, og formulere dette i en setning. Altså, hvis vi har da en gammafordeling, altså en stokastisk variabel som er gammafordelt med parametrene alfa og beta, da gjelder at forventningen til den stokastiske variabelen er alfa ganger beta, og variansen til den stokastiske variabelen er alfa ganger beta i andre. Vi har ikke tenkt å bevise dette der, men det gjør vi da med å sette inn for eksempel i variansen sånn som dette her, så setter vi det inn i uttrykket for variansen,
som er da x minus e av x, altså avviket i andre, gange, da må vi sette inn uttrykket for, som vi hadde på forrige slide her nå, og når vi regner ut det, da får vi alfa gange beta i andre etter litt annen regning. Men detaljene der hopper vi over. Men det viktige å vite er da at det er dette er måten vi i prinsipp regner det her ut på. Så i det øyeblikket vi har sannsynlighetsfordelingen, så kan vi regne ut det aller meste som vi trenger. Så en ny setning, det er at gammafordelingen gir eksponensialfordelingen. Det var det vi startet med innledningsvis i den videoen her. Altså, anta at den har en stokastisk variabel, og at den er gammafordelt. Og vi vet at x generelt, den skrives da som gamma, alfa, komma, beta. Og i dette tilfellet så ser vi at vi har altså at alfa er lik 1. Vi ser på det spesialtilfellet. Og vi ser her altså da at beta er lik 1 over lambda. Og for det spesielle valget av alfa, og for det spesielle valget av beta, så får vi da et spesialtilfelle av den gammafordelingen, og det er det vi kaller eksponensialfordelingen. Med andre ord, da er altså x eksponensialfordelt med bare den ene lambdaen som parameter, hvor altså f-en, sannsynlighetstettheten, reduseres etter dette mye forenklet uttrykket. Så bare for å illustrere det vi har sagt, at gammafordelingen den er ganske komplisert i den generelle store broren, om du vil. Og da ser vi her at hvis vi, her er bare klippet ut beviset fra boka, og da ser vi at hvis vi velger spesielt alfa lik 1, og spesielt beta lik 1 over lambda, og så setter vi det alfaen inn der, og betaen inn der nå, og regner ut, da får vi dette her. Det er en ganske kort regning, og detaljene der kan dere se på, men det er litt matematisk. Og det betyr at det litt kompliserte uttrykket her, for det tilfellet, når alfa lik 1, og beta lik 1 over lambda, da blir det bare det enkle uttrykket der. Så da er det store uttrykket her, reduseres etter dette her nå, og det eksponensialfordelingen her, det er faktisk et viktig spesialtilfelle av den kompliserte storebroren gamma. Vi sa også innledningsvis at gammafordelingen, det gir som et spesialtilfelle chi kvadrat, men det gjør det for et annet valg av parametre enn alfa beta. Altså, la oss anta at vi har en stokastisk variabel, en sånn gammafordeling, der altså, vi har at x generelt skrives som gamma, alfa, komma, beta. Det betyr at i vårt tilfelle her, så ser vi at alfaen er da lik ny halve, og betaen vår her nå, den er da lik 2. Og det er også et viktig spesialtilfelle, disse valgene her for alfa og beta. Da blir også det kompliserte gammauttrykket, det vi har sett på tidligere, chi kvadrat. Så da er x-en chi kvadratfordelt med ny antall frihetsgrader, hvor da dette uttrykket her er da det eksplisite uttrykket for sannsynlighetstettheten for chi kvadratfordelingen. Med andre ord, da ser vi igjen da at her er storebroren, det reduserer seg til dette uttrykket når alfa lik ny halve, sånn som der, og beta lik 2, sånn som det er nå. Så igjen da så ser vi at gamma er bare et spesialtilfelle av at chi kvadratfordelingen er bare et spesialtilfelle av gamma, nemlig når vi har valgt disse verdiene for alfa og beta. Så da ser vi gamma går over til chi kvadrat i det tilfellet dersom vi velger alfa lik ny halve, og dersom vi velger beta lik 2. Da vil det litt kompliserte storebroren her reduseres det til den litt enklere i hvert fall, men fortsatt komplisert, litt enklere lillebroren, chi kvadratfordelingen. Så en ny setning, og det er en ny setning som ikke har noe direkte egentlig med de forrige setningene å gjøre, det har noe med sum av uavhengige eksponensialfordelinger å gjøre. Og det er viktig at sum, og det her med summen av stokastiske variabler er veldig viktig og sentralt i statistikk. Derfor så gjør vi et nummer ut av det. Så anta at vi har x1, x2 og x1 som er uavhengige eksponensialfordelte stokastiske variabler med samme parameter lambda. Det er utgangspunktet.
Og dersom vi har det, da gjelder at. Da, hvis vi da ser på y, som er summen av de eksponensialfordelte fordelingene, så blir det en gammafordeling med alfa lik n og beta lik 1 over beta. 1 over lambda. La meg prøve å skrive det her på litt en annerledes måte. Hvis y er lik x1 pluss, for dette, det røde her nå, det er da det som vi skriver ned her nå, det er da samme som y lik x1 pluss x2 pluss x3 pluss prikk, opp til xn. Så hvis vi sier da at den der, den er da exp med lambda, den der er også exp med lambda, den der er også utstyrt med en eksponensialfordeling, lambda, og de er uavhengige, og den der er også en eksponensialfordeling med lambda, da sier den læresetningen her at summen y er da gammafordelt med n og 1 over lambda, sånn som dette. Så det betyr at eksponensial pluss eksponensial pluss eksponensial pluss eksponensial blir gamma. Og det er det denne læresetningen her sier, at summen av stokastiske variabler som er eksponensialfordelt gir en gammafordeling med alfa lik n og beta lik 1 over lambda. Så det formulerer vi da på den måten her, og da vi ser som sagt da at alfaen er lik n og beta lik 1 over lambda, sånn som vi nevnte i forrige slide, så den tar vi med her. Og det kan vi egentlig se da, for det er den første her. Vi vet jo at den første parameteren er alfa, og den andre er beta. Og da ser vi at alfaen er n, og betaen er 1 over lambda. Kommentar. Dette resultatet er nyttig da summen av uavhengige eksponensialfordelte stokastiske variabel forekommer gjerne hvis vi f.eks. er ute etter total levetid for repeterte eksperiment for samme gjenstand. Så dette her kommer vi tilbake til. Vi trenger det faktum at summen av eksponensialfordelte uavhengige stokastiske variabler blir gammafordelt. Og det er grunnen til at vi er så opptatt av summen av uavhengige stokastiske variabler, er det at det brukes så ofte, uansett om det er summen av eksponensialfordelinger som er normalfordelt, eksponensialfordelt, binomisk fordelt, eller hva det skulle være, så er det viktige situasjoner å komme borti. Det er da summen av slike stokastiske variabler. Så det gjelder, og det er aktuelt, uansett om vi har gammafordeling, biominalfordeling, normalfordeling, hva det er, så er summen av stokastiske variabler en viktig sak å forholde seg til. Så la oss da summere opp videoen. Vi har en gammafordeling. Den er ganske komplisert, den faktiske fordelingen her nå, uten at vi skal vippes av pinnen av det. Vi vet at forventningsverdien av den stokastiske variabelen som er gammafordelt er alfa beta, og variansen er alfa beta i andre. Denne kompliserte storebroren, gammafordelinga, reduserer seg spesielt til eksponensialfordeling dersom og det også reduserer seg til ei kvadratfordeling. Og da ser vi at det blir en eksponensialfordeling dersom alfaen er lik 1 og betaen er lik 1 over lambda. Da vet vi at den gammafordelinga der, når alfaen er lik 1 og betaen er lik den der, den blir da en eksponensialfordeling. Så da ser vi at gammafordelinga med den og den parameteren er bare da det vi kaller eksponensialfordeling. Og da blir sannsynlighetstettheten, det blir da, går fra den der til denne og blir redusert til et veldig mer håndterlig uttrykk. Det var eksponensial. Når det gjelder kvadratfordelinga, så hvis vi da tar den gammafordelinga her og velger alfa lik 9 halve, og vi velger beta lik 2, da vet vi at en sånn gammafordeling da, når vi har alfa lik 9 halve og beta lik 2, da er den gammafordelinga det vi kaller kvadratfordeling med ny antall frihetsgrader, sånn som dette. Og da blir sannsynlighetstettheten redusert til dette her. Den er fortsatt litt enklere enn den store broren, selv om den fortsatt er
komplisert, så er det i hvert fall litt mindre, og det her er da fortsatt et viktig spesialtilfelle fra storebroren gamma-fordeling.